Sånn, server drift. Tenkte vi kunne starte med litt sånn feilsøkingstips relatert til egentlig ikke så veldig mye, men bare ett tips i alle fall. Og så kan vi hoppe til sikkerhet, som er vel tema for på planen vår, tror jeg. Diverse om sikkerhet står det her, så det får vi nå si. Men vi begynner med litt sånn feilsøking og sånne ting. Og noen har sett meg gjøre det her før, og det er ikke så farlig. Men vi kan... Sånn, nå er jeg inne i screen, og dere ser jeg ut, så her kan jeg gjøre alt jeg vil. Så bare minne om topp igjen, hvis ting henger hos dere. Så kan dere kjøre topp for å se hva som bruker mest ressurser. Og dere ser akkurat nå så er det veldig rolig her hos meg. Her er prosenten av CPU-en min, er nesten ikke noe belastning, og minnebruk er neglisjerbar. Hvis dere ser oppe her derimot, på den linja øverst her, så står det hvor mye minne jeg har tilgjengelig, 2 GB. Og så har jeg brukt nesten alt, det er nesten ingenting som er ledig. Og da, for de som er vant til Windows, vil tenke at, hva pokker er det som foregår her? For Windows, den... Når det blir veldig mye minnebruk, så er det farlig, men det Linux gjør er at den allokerer nesten alt sammen, men den er fortsatt fri, tilgjengelig til bruk i userland, da, så den programmene kan bruke det. Så det er, du skal ikke være bekymret for at det der er lite. Det som er bekymringsfullt er hvis du har prosesser her som spiser opp all minne som du har allokert. Og den som står der nå, den som står et lite øyeblikk, MySQL, det er en sånn typisk en som spiser minne, så det jommer etter. Hvis vi for moroskyld går inn på Home. Da ble det svart, men det kan vi leve med. Så skal jeg være root der også, sånn. Topp. Se om det skjer noe der. Nei. Men hvis vi gjør det her på våren, hvor jeg kjører web- og mediekurset, hvor alle sammen bruker Home til å fyre opp hjemmesidene sine, hvor det kjører av Drupal, så vil dere se at det bare er flødda med aktivitet. Men nå er det helt stille her, gitt. Ingen som besøker hjemmesidene til de ansatte eller noe som helst. Ah, ja. Vekk med den. Tenkte kanskje jeg skulle vise litt høyere tall, men det var rolig der også. Ok, så det var topp. Du går ut av topp med Q. Bare å skrive Q. Og så husker vi PS. PS, det lister de programmene som du har startet opp, hvis du bare skriver det sånn som det der. Og det der var jo ikke så veldig spennende. Det viser jo bare de jeg har startet akkurat nå. Hvis du vil ha litt mer, så skal vi se, er den definert? Ofte så er det definert et alias som heter, nei. PS, full, og så user, og root, kanskje? Wow! Da ble det mye mer, for da lister den ut. Den, skal vi se. Så la oss bare, minus F, det gir deg full utlisting av informasjon. Så her ser du prosess-ID-en til den prosessen som kjører her borte. Så ser du foreldre-prosessen som startet det opp, og så litt hvor lenge det har stått og putret og gått. Men det er de du har på en måte aktivt startet i det aktive skjellet ditt. Hvis du vil ha alt du har gjort, så tar du minus U, og så brukernavnet. Og root har jo startet masse rart, for root er jo den brukeren som starter opp. For eksempel Daemon Tools, som er den supervise-prosessen. Apache dukker av og til her opp, hvis ikke den er kjørt under www-data, men vi ser at her har vi Apache, her har vi Samba, der har vi MySQL, og alle de er startet av root. Det er root som eier prosessen. Hvis du skal alt som går på hele greia, så er det vel en stor A, er det ikke det? Ja. Og da må vi ta en
pipe det til less for å få litt oversikt. Og da ser vi at her er det, den maskinen her, den har puttret og gått siden 27. august. Den har ikke vært restartet. Og det er typisk en server, den skal aldri restartes. Det skal ikke være nødvendig. Men det skjer jo av og til at det skjer allikevel. Men da skal det helst være strømmen som har gått. Så ser du nedover, og det... Du ser her nede så har... har VVV-data startet opp noen underprosesser av Apache. Den hovedprosessen, den var startet av Root, og så starter den opp flere tråder av Apache. Og så videre, og sånn... ja. Det som er interessant med en sånn liste som det her, er hvis du... lurer litt på om det er noe mystisk som foregår, om det er en bruker som er hacka innpå, for eksempel, så kan du jo starte med å greppe vekk alle prosessene som tilhører Root. Ok, og da ser vi nedover at da ble det med en gang litt mer forskjellig. Og hvis vi skal gjøre den her enda bedre, så ser vi at Apache, den er det ganske mange av, så den kunne vi kanskje ta vekk den nå. For av og til så vet du ikke, og nå går det an å gjøre sånne regulære uttrykk på greppo, men det er jo like greit å bare kjøre en gang til, pipe resultatene videre dit. Nå begynner vi å få en liste som det er mulig å se på. Så her ser vi at han her, Hans FN, det er meg. Jeg har startet opp Bash, og så har jeg en SSHD-prosess, og så har jeg Screen, og så har jeg en SSH-agent her, og så har QML driver og kjører forskjellig, og så har vi Docode, fordi at jeg har satt opp POP3 vel, og så har vi DNS, eller TinyDNS, og sikkert DNS-cache litt lenger ned, og så videre. Hvis det er en bruker som er hacka ihjel, da, så vil du som regel si at den kjører gjennom en rar prosess. Da vil det gjerne være... du vil se at i stedet for navnet, så står det punktum skråstrek, og så et navn som er det samme som et anerkjent program. Så det kan være da, et lite, bitte, lite søtt program som har kalt seg Apache, men som ikke ligger der Apache ligger, og som er startet opp da av en uprivilegert bruker, og som typisk er et remote shell, sånn som hackeren kan koble seg til. Men uansett, hvis det da er sånne type prosesser fra folk som du ikke ville forvente å gjøre det, så må du begynne å sjekke hva som har foregått. Og det skjer jevnt og trutt med Home, i hvert fall et par ganger i året. Og da er det som regel så enkelt at det er studenter som har dårlig passord. Men det har også vært reelle sikkerhetshull på systemet. Ok, det var prosessoversikt. Det andre som er kjekt å se på, det er nettaktiviteten som pågår. Og da vet dere at vi har nettstat. Ja, skal vi ta litt mindre skrift? Så får vi med oss appearance. Skal vi gå ned til 12, bare akkurat nå. Ja, så der har vi en hel lang liste. Det er som regel sånn at det er de første som er interessante for oss. De andre er Unix-prosesser. Og så pleier jeg å hive på alle, og så pleier jeg av og til å si N. Det tror jeg står for numeric. Og så har jeg gjerne med en P for å få vite hvilken prosess det er som kjører dem. For det er litt viktig å vite. Det er en eller annen forbindelse på en eller annen port som dere ikke forventet. Hvilken prosess er det som styrer den? Så da er det bare å begynne å kose seg da, og lese. Så her ser vi at på port 240, nei altså på IP-adresse bla bla 241, på port 53, der kjører named, eller bind da, hvis det skal være riktig. Og så localhost, her kjører den også en DNS-server, ja det er DNS-cache. Og så har vi en, her har vi en TCP-server. Ja, det er den som kjører POP3-en vår, kanskje. Det ble vært omrent. En del, ja, de her er artige. Så port 22, det er SSH. Men legg merke til at maskiner som kobler seg til,
er fra en uprivilegert port. Og sånn er det alltid. Altså du, når du sitter på PC-en din og kobler deg til, så kobler du deg til på port 22 på serveren, men forbindelsen fra din maskin har en helt annen IP. Unnskyld, portnummer. Så her ser dere de her uprivilegerte nummerne som blir brukt. Store nummer, over 10 000. Så sånn som det her, ja, her har vi, det er noen som er inne og ser på, eller som har hatt en forbindelse i alle fall. 98, er det laptopen, eller er det jobb-PC-en? Det husker jeg aldri. Og så videre nedover. Og det som er kjekt er at vi kan filtrere det her med grep, sånn som vi alltid gjør. Så hvis man da lurer på en eller annen litt relevant til oppleggen, hvis man lurer på hva som foregår på port 53, så kan man gripe etter kolon 53, for det er sånn. Og så ser du da at, oi, jeg fikk meg en linje der som ikke var relevant. Da kan det jo være sånn at du hiver på litt mellomrom der, så får du vekk den linja. Og det her er det viktigste trikset i forhold til opplegg 5, å sjekke hva som faktisk kjører av DNS-prosesser på maskinen din. Og da må du i hvert fall passe på at DNS-cache den kjører på localhost, og så ser du at TinyDNS den kjører på den første IP-adressa, og så skal du ha bind eller name da, på den neste IP-adressa. Og det ser jo veldig fint ut. Og så ser du at her borte så står det hvilken transport som har blitt brukt, om det er user. Hva står det igjen for da? UDP, User Datagram Package Protocol, User Datagram Protocol, whatever. Transportkontrollprotokollen. Så de her, de er forskjellige. Det har vi kanskje ikke sagt noe om. Har vi det? Hvordan de fungerer? Nei. Så den UDP-en, den er en pakke på en begrenset størrelse, og den sendes av gårde og glemmes. Det betyr at det er ekstremt effektivt. Du sender den av gårde til de som skal svare, og så sjekker du ikke om den kom frem eller noe som helst. Fire and forget. Veldig, veldig praktisk. Men den er av begrenset størrelse, og den har den ulempen at du har ikke kontroll. Så har du TCP. Og det er en sånn protokoll hvor du har kontroll. Du oppretter en forbindelse, og du verifiserer at pakka har blitt mottatt før du bryter forbindelsen. Og det brukes vanligvis ikke så mye til DNS, for DNS skal gå fort. Sånn, altså alle tingene vi gjør krever jo et DNS-oppslag, så for å slippe å vente på det, så kjører vi UDP, vanligvis. Så har det blitt sånn at noen da tilbyr det i tillegg. Så hvis dere ser på den lista her, så ser du at den tiny DNS der, den har ingen TCP-forbindelse. Den skal være effektiv. Men den DNS-cachen, den kjører lokalt, så den gir oss, det er ikke så farlig. Er det noe mer vi kan finne ut? Jo da, vi kan gå dypere inn i operativsystemet og se hva som foregår, og se på prosesser på et lavere nivå. Men det her, PS og Top og Netstat gir dere ganske mye informasjon om hva som foregår. Og som sagt, den der lille P1 gir dere den søte kolonne her borte, sånn at dere ser hvilken prosess som faktisk har satt opp den forbindelsen. Og nesten alltid når det er et angrep, så er det en eller annen som har satt opp et program som sitter og lytter og venter på at den angriperen skal komme tilbake og ta kontroll over maskinen din. Det er jo sånn botnets fungerer, at det er installert et remote shell på maskinen, så står det i bakgrunnen og putter og går på et eller annet portnummer, og når da den kriminelle trenger å bruke maskinene, så kobler den seg til på den prosessen. Så det her fungerer veldig bra. Det er bare ett problem da. Det er hvis angreperen faktisk klarte å installere et rootkit på maskinen, for da kan du ikke stole på at Netstat er det opprinnelige Netstat-programmet. Eller at PS er det opprinnelige PS-programmet, eller at Top er det opprinnelige Top-programmet. Og det der er ganske vanlig. Og da er det skummelt. For da vil Netstat være sånn at den lister alle prosessene bortsett fra den prosessen som angriperen har startet opp. PS vil være sånn at den lister opp alle prosessene bortsett fra den prosessen som angriperen har gjort.
Og det der et kjempeproblem. Så derfor så har man gjerne programvare som holder styr på hvilke filer som på maskinen. Så da kan man ta, hvis man har lyst da, så kan man ta en hash av alle filene du har, så tar du den hashen og eksporterer den til en annen maskin, og så en gang om dagen eller en gang i uka, så sjekker du at den hashen matcher det som faktisk på maskinen. Da vil du oppdage at Netstat har blitt endret med et annet program. Hvis ikke du gjør sånne ting som det, så kan du egentlig ikke være trygg. Det jo litt paranoid da, men... Nei, men i forhold til oppleggen så er det her dere må sjekke at det ser sånn ut. Hvis det ikke ser sånn ut, så har du et problem. Og så, det her verifiserer jo en viktig ting til også, at du faktisk har lagt inn de riktige IP-adressene, ikke sant? For jeg, 160, jeg på LP 161, så skal jeg øke med 40 som det stod i den tipsfilen, så da blir det 201 og 241. Hvis du ikke har det, så har du også gjort noe gærent. Hvis det da tilfeldigvis virker, så er det fordi at du har gjort det konsistent gærent. Ikke sant? Og det går jo også av og til bra. Er det noen spørsmål? Noen sånne spesifikke ting som du lurer på, som dere ikke vil spare til labben? Nei. Ok. Ja, men da slipper vi å spørre om det. Det er greit. Da tror jeg vi går ut herfra akkurat nå. Så nå har jeg lyst til å drodle litt sånn fritt om sikkerhet og sånn. Det står ikke så mye i læreboka om det her. Det står immere mye på nett, og det er kjempespennende. Og det er jo et felt å få jobb i hvis man har lyst. Lære seg litt hvordan man angriper først, da. Og så etterpå lære seg hvordan man kan hjelpe folk å forsvare seg. Og det er masse gode lærebøker om det her, og det er kjempefascinerende for at man lærer hvordan ting fungerer. Så vi skal bare gjøre dere oppmerksom litt på hva som finnes, og ja, hva vi har av verktøy for å forsvare oss, kanskje. Det här minner jo litt om det jeg stod og pratet om på forskningsdagen nå, hvor spørsmålet er hvor sikkert skal det være da. Men det er i hvert fall sånn at for de fleste bedrifter så har man data som er viktig for en at det ikke blir spredd. Og det kan være, holdt på å si, banale ting som lønnsinformasjon, eller det kan være økonomisk informasjon, det kan være virkelig sensitive ting. Og industrispionasje når det gjelder ting man lager da. Så norsk industri er jo utsatt for det her hele tiden. Og det er et kjempeproblem. Så når du er systemadministrator så må du passe på det her. Og det er jo ikke lett. Og folk blir jo kjempesure. Krever du tofaktorautentisering sånn at de må ha med seg noe i tillegg til å faktisk ha et vanskelig passord, så er det jo full krise, ikke sant? Men da må du på en måte gjøre de rette valgene da. Ta en vurdering av risiko. Det kommer vi forresten tilbake til. Hvis du skal være helt trygg da, så må jo egentlig alle partene som er med, de som sender det her, de som mottar det, og nett imellom må være trygt. Det som er fint er at vi kan jo fikse litt på det nett imellom ved å lage sikre tunneler. Og den sikreste tunnelen, nei, den vanligste sikre tunnelen vi har, det er VPN. Virtual Private Network. Og det har noen av dere kanskje brukt mot høyskolen. Og så har vi sånne ting som SSH, som også blir en, da er du ikke lenger avhengig av at nett imellom er trygt. Da satser du på at protokollen er så vanskelig å knekke, at du kan sende gjennom hva som helst. Hvis du har fått til det da, og du tror at det er riktig satt opp, så har du problemet med at du har kanskje ikke kontroll på begge de der. En av de der, senderen for eksempel, kan være intern på din bedrift, og han kan du kontrollere. For eksempel at PC-en hans er i orden. Du kan sette opp programvare som sjekker at han ikke gjør alt mulig rart. Men det er vanskelig å kontrollere mottakeren. Så spørsmålet er, mye stoler du på han, og hvilken vei går egentlig trafikken? Og da må man vurdere litt da. Som regel så går det veldig bra når man sender ting til folk. Men hvis man da vil være sikker på at det er riktig person man prater med,
altså riktig organisasjon for eksempel, så må man begynne å ha en oversikt over hvilke nøkler de har, sånn som man vet at man prater med riktig person og så videre. Så det er mye man kan ta tak i her hvis man har lyst til. Hvis vi skal dele opp det her trusselbildet, så er faktisk det interne den største trusselen. Og det er jo litt frustrerende, fordi det er jo de det er vanskeligst å kontrollere. Og da er det så banale ting som at de har blitt betalt veldig godt av en konkurrent, og tar med seg data ut. Og da vet dere det at, ok, du kan ha full kontroll på nettverket ditt, men til syvende og sist så kan de ta med seg en minnepinn og gå ut. Og på det nivået er det. Så hvis du jobber i riktig type bedrift, da, så har du et kjempeproblem. Og da er det sånn som National Oilwell her, som bygger kraner. Det er en typisk bedrift som kan bli angrepet, som har da spesifikasjonene for kranene sine. Det er liksom, det er bedriften. Hvis det forsvinner, så har de kjempeproblemer. Og det er selvfølgelig ikke løsbart her, men man kan jo gjøre noen grep da. De eksterne brukerne, de er litt forskjellig kategori. Noen er bare nysgjerrige. De behøver ikke være så farlige. De snoker, men de holder det for seg selv. Så har du de som er ute for å... Ja, og de nysgjerrige, de er gjerne de som liker å skryte av at de har brutt seg inn, men de gjør ingenting annet enn å få alle PC-en for å spille en fin sang, eller dere vet, endre på hjemmesiden, sånne ting. Og så har vi alle de her som faktisk går inn og ødelegger, enten for å kreve penger, eller for at de kan. Folk er rare. Det vet dere hvordan de slemme guttene i klassen som knuste matboksen din fordi at de hadde mulighet til det. Og så har vi konkurrentene, og de er kanskje farligst. Det siste trusselbildet som er lettest å kontrollere, det er teknologien da. For der kan vi velge teknologi, og vi kan passe på at det holder det oppdatert og sånne ting. Og det har ikke med folk å gjøre. Organisering derimot kan være litt tøft, for det betyr å argumentere for nivået på sikkerhet. Risikovurdering. Ingeniører har jo holdt på med det her lenge. Den store broa som nettopp er før der borte, den kan jo dette ned, men de har regnet ut at det er veldig lite sannsynlig. Så risikoen, det er sannsynligheten for en ulykke, og så tape per ulykke. Og så er det da en aksept. Så når man kjører på en bilvei for eksempel, så er det en aksept for at det dør så og så mange i løpet av et år. Det har man regnet ut, og hvis man skal redusere det, så må man ha midtskille for eksempel, og det koster så og så mye. Hvis vi snakker informasjonssikkerhet, så pleier vi som regel å ta med to, og dele denne sannsynligheten opp i to. Så det er den samme formelen, men du deler sannsynligheten i to. Og da er det rett og slett delt opp i, er det noen som kan finne på og ville ønske oss vondt? Altså er det en trussel? Og er det en sårbarhet som de kan utnytte? Og da kan man redusere, altså målet er å få risikoen så lav som mulig, så man kan redusere den ene eller begge, hvis man klarer. Som regel så er det ikke så lett å redusere trusselbildet. Altså hvis det er noen som har lyst til å stjæle ting fra oss, så vil de det. Da hjelper det ikke at vi er veldig, veldig snille. Men sårbarheten, den kan vi styre. Passe på at ting er oppdatert, passe på at alle ting fungerer og sånne ting. Og så kan vi også redusere effekten av en skade. Backup, anyone? Altså det er det første vi har, ikke sant? En backup som virker. Så er spørsmålet, hvis de kommer seg inn, hvor mye data klarer de å stjæle? Altså, ok, de har kommet seg inn, det behøver ikke være krise. Du har bare et system som slår ned nettverket og så rydder opp etterpå. Men det der er da sånn som man må regne på. Og det der er det faktisk da krav om. Det er masse sånn dokumentasjon, og man kan sitte og bruke mye, mye tid på det her. Hvis man leser om det her, og har lyst til å bli litt sånn mer teoretisk, så pleier man å dele det her opp i tre kjerneprinsipper, som huskeregelen er CIA. Hvis man da tar ordet på engelsk, så blir det confidentiality, integrity og availability. Så det er CIA. Så den er jo veldig, veldig flott. Dessverre nå så har de utvidet de her kjerneprinsippene med to til, som gjør at den flotte CIA-regelen vår ikke helt funker like bra lenger. Og de her to nede her handler mye om økonomisk handel. Altså handel på nett krever at du vet hvem du handler med, autentisitet,
Og at du ikke kan benekte at ting har skjedd. Altså, har du bestilt noe, har du levert en ordre, så kan du ikke bare trekke den tilbake etterpå. Og der finnes det da protokoller for, som gjør at i det øyeblikket du har utvekslet en melding, en beskjed til noen, så kan du ikke trekke den tilbake. Uten å sende en ny melding om at du kansellerer det, selvfølgelig. Det går an å kansellere en ordre, men det her er viktig for at man skal kunne handle trygt på nett. Og dere skjønner at ja, de tingene her er, kan man da gjøre grep for å bedre. Man kan gjøre ting mer tilgjengelig eller mindre tilgjengelig. Man kan passe på at ting er konfidensielt, at integriteten til dataen er i orden og så videre. Ja, det var nok sånn her løsblad. Det der kan dere lese masse om. Wikipedia er en kjempegod start. Så kan dere lese videre på referansene der hvis dere har lyst til å virkelig gå djupt inn i det. Hvis vi får en maskin og har lyst til å sjekke litt sånn nettverkstjenester og sånn, så er det en del filer som vi kan gå en tur ned i og se på. Så det skal jeg gjøre akkurat nå. Vi kan ta den. Den her tror jeg ikke det er så mye spennende i. For eksempel exports var ikke der i det hele tatt. Det den gjør er at den eksporterer filsystemet ditt over NFS, Network File System. Og det er jo den enkleste måten å stjele data på. En systemadministrator som har fått betalt godt nok kan bare sette opp at det og det filsystemet skal deles ut til noen, og så kobler de seg til de som trenger det. Da har de direkte tilgang hele tiden. Men nå så dere at den var jo ikke der. Hva har vi av hosts da? Der har vi allow og deny. Så her kan du liste inn folk som har lov til å koble seg til. Du ser at den er tom. Og så ser vi at vi har en som heter deny. Og det er jo en fordel. Altså hvis det står ting der, så er det trygt. For da nekter du det tilgang. Og så har du en fil som den som vi så i forelesningen her, som heter equiv, som det er hoster som du behandler som like som din egen. Så har vi den init daemons-konfigurasjonen. Der står det, hvis den er satt opp, så står det hvilke tjenester som kan kjøre. Og den er vel ikke så, det er ikke sikkert den er satt opp i det hele tatt. Nope. Og ikke som x-init heller. Nei. Og det her er litt typisk når du installerer en Linux-distribusjon som er fornuftig satt opp. Det meste er slått av. Det er ikke så mye å gjøre. Men det som er typisk er at dere kommer til en maskin som har vært i drift i mange år. Og så er det mye graps der. Jeg tror ikke det er så mye graps på home, men vi kan jo stikke innom allikevel. Se om den eksporterer noe. Nei, den hadde filer, men den har blitt slått av. De har kanskje brukt det tidligere. Skal vi se. Og ikke den, og ikke den. Nei. Jo, der har de en. Skal vi se. Ja, de kjører en syslogg, og det er ikke så ille. Det skal de få lov til. Nei, de inkluderer den, ja. Og så logger de det som skjer. Skal vi se om det er noe spennende inne der. Ja, så de kjører tidsprotokoll, og så har de en R-synk, det skal de få lov til. Og så tillater de finger, og så er det cups for printing. Men jeg ser det, det er ikke telnet her i alle fall. Ja, så det er ikke full krise, men den er satt opp med å støtte en god del tjenester via det her rammeverket. Det er Kerberos 5, ja. Så der har du en telnet, ja, du har helt rett i det. La oss prøve, da. Det må vi sjekke. Jeg tror det som er problemet er at selv om den maskinen er satt opp med at telnet åpen, så når jeg kobler meg til nå, så er det nettopp pakkefilter eller brandmuren rundt hele maskinparken vår som vil stoppe det her. Men vi kan prøve. Telnet, home, imolle.no.
Og Telnet sin protokoll, det er 20. Eller skal vi bare skrive Telnet? Nei. Så der var det ikke mye å hente. Jeg bare dobbeltsjekke at vi husker riktig nummer. Quit services. Telnet. Ja, en gang til da. 23 var det, ja. Ok, da prøver vi 23 i stedet for. Bare for jeg er paranoid. Nei. Hvis vi gjør det lokalt på home, så kan det tenkes at vi får lov. Vi får se. Nei. Ikke der heller. Hvis vi skriver localhost da. Og det er noe dere kan ta opp. I stedet for å holde på sånn som jeg gjør nå, så kunne dere tatt opp netstat og fått opp alle portene som var åpne. Så ville dere sett at det var ingenting som kjørte der. Nei. Supert. Men det er i hvert fall ulempen med å ha den der type konfigurasjonen liggende, at du har ikke type helt kontroll på når det blir startet opp og sånne ting. Men tydeligvis så kjørte det ikke nå. Har du fingeren da? Ja, fingeren er artig. Den slår opp på en bruker og henter ut all informasjonen om den. Men på de her maskinene som vi har, så er ikke det satt opp da. Og det er ikke så veldig spennende, for det er bare to brukere. Det er dere og meg, og vi vet jo om hverandre. Men på home så er det jo en hel haug med studenter, for eksempel. Så da kan du bruke finger til å få opp hjemmemappa når de leste e-posten sin sist. Og e-postadressen hvis det er lagt inn. Og navnet. Så du tar finger på brukernavnet. Eller så kan du gjøre omvendt. Du kan ta finger på et etternavn og få opp alle brukerne som har det etternavnet. Ja. Rett og slett et oppslag i telefonkatalogen. Ja. Greit. Så det er en del sånne ting som man filer som man kan sjekke. Typisk leftovers fra gamle dager. Som ikke er så mye bruk. Så har du det her som heter Set User ID. Det er altså programmer som kjører som om de var startet av root. De programmene er kjempefarlige. For det betyr hvis det er en sikkerhetsfeil i de, så det programmet krasjer, så kan du altså få lov til å gjøre noe annet som root. For programmet er allerede startet opp som root. Så det skal man være litt obs på. Og det kan du se på programmene om root-brukeren er satt som brukere av de. Og det trenger du av og til, for at vanlige brukere skal være i stand til å gjøre noen operasjoner, så har du et par sånne som det der. Dere kan google litt på det. Dere kjenner til terminalinlogging, og der bruker vi ingen av de her. Vi bruker ikke Telnet, R-logging eller RSH. Alt det er erstattet av SSH. Og finner dere noen sånne tjenester som kjører, så skal de slås av. Det er ikke trygt. Og så vet dere allerede at FTP, SMTP, og vi kan si litt om DNS etterpå, men at alle de der kjører usikre protokoller i utgangspunktet. Så de bør egentlig da sendes gjennom en kryptering hvis det skal være trygt. DNS da. DNS, det må jo være åpen. For vi må jo kunne spørre de og få svar tilbake. Men hvordan vet du at du prater riktig navnekjenner? Hvis du sitter på et nettverk hvor du ikke har helt kontroll, så kan det jo være at noen har tuklet med dataene, sånn som IP-pakken dine går på feil plass. Så det du kan gjøre er at du kan bruke det som heter DNSSEC, DNS Security, som gjør at du kan signere zonene dine, og du kan få nøkkel på navnekjenneren, sånn at du vet at du prater med riktig person, og du vet at det er riktig data du har fått. Og det her er ikke helt uvanlig. Det vanligste angrepet mot folk er jo å gå inn på routeren deres og endre en oppsette på navnekjenneren, sånn som bruker en navnekjenner hvor ting er litt tuklet med. Sånn som alle oppslag til Skandiabanken havner i Russland i stedet for hvor nå serveren ligger, om den ligger i Sverige eller Norge, det vet jeg ikke. Men det der er, hvis man da har satt opp, har en klient på PC-en sin som støtter DNSSEC, så vil man da merke at det svaret på den navneoppslaget kommer fra feil navnekjenner. Hvis ikke, så har man egentlig ikke noe kontroll på det der. Hvorfor skal du da gjøre det egentlig? Jo, for når du logger det, når du da skriver Skandiabanken i nettleseren din. Det funker jo kjempebra, bortsett fra at du kommer til en kopi. Ja.
Men du merker jo ingenting, for du har skrevet det inn. Det står Scandiabanken der. Går du i command prompt, og så tar en NS-lookup på Scandiabanken, så får du en IP-adresse, og alt sammen ser perfekt ut. Du logger deg inn, bruker navn og passord, og så rutes, det tar de inn, og så ruter de det til den ekte Scandiabanken. Og så får du da en challenge tilbake om å oppgi en SMS-kode som du har fått. Og det gjør du jo til den serveren i Russland, og så tar de den og sender den videre til den norske serveren, og så svarer den tilbake. Og det eneste som da blir gærent, det er når du ber dem overføre penger, for eksempel, eller betaler en regning, så havner det ikke ditt du sa, men det havner på en russisk bankkonto. Og det merker du ikke før du er på jobb og sjekker det, for der kommer du på riktig Scandiabanken. Men alt sammen er sømløst, og det er perfekt kopi. Så det funker kjempebra. Veldig bra business. De blir tatt av og til, de der som holder på med det, men det er ikke ofte. Og det foregår masse, men bankene dekker over det, sånn som vi skal fortsette å bruke nettbanker. Rett og slett. Samme kreditkort, det også blir hacka jevnt og trutt. Men det er mye viktigere fordi at vi bruker det, enn at vi skal fortelle sannheten. Passord. Ja, sterke passord er viktig. Du bør egentlig ha en policy på å kjøre passordknekkere regelmessig. Men da må du si fra i arbeidsavtalen til de her folka at vår sikkerhetspolicy er sånn at vi en gang i måneden kjører en passordknekker, sånn at det blir klart hvis du har et dårlig passord. For det er noe du ikke gjør uten å si fra. Men da snakker vi også om dine egne ansatte. Og det der gjorde jeg når jeg jobbet på Tibo, det var utrolig gøy. For folk har jo elendig passord. Og da mener jeg at du kjører altså på en sånn dårlig laptop som det der, som står så vidt og henger ihop, og du knekker i hvert fall et par av de ansatte innen 10 minutter. Og så lar du det gå et døgn eller to, så tar du 10% da. De neste 90% fikk jeg aldri tak i, for at du vet ikke om det tar en måned eller 10 år å få vinne ut, så da stopper du bare. Men du tar i hvert fall alle de som har elendig passord på 0,9-tid. Bruk skyggepassord. Det er standard på Linux nå, så det trenger du ikke tenke på engang. Det er nettopp det poenget at i den der password-filen så ligger ikke selve passordet. Det ligger i den etc shadow. Og det er mange, mange måter å få tak i de her passordene på. Den vanligste måten er faktisk det som vi kaller social engineering, at vi lurer dem til å oppgi nok informasjon til at vi enten får passordet, eller at vi kan bruke de her hjelpespørsmålene, ikke sant, som det er på en del nettsteder. Hvis du har glemt passordet ditt, så kan du få 3 spørsmål som du skal svare på. Hva heter hunden din, og hvor vokste du opp, og alt det her tullet. Folk er jo idioter. På sånne spørsmål så må du bare svare visvass. Okay? Hvis dere får spørsmål om å legge inn sånne ting, så må dere aldri svare noe fornuftig. Svare bare random tekst. Hvis det er mulig å la være å svare på det, så skal dere la være. For det er den enkleste måten å knekke passordet deres på. Dere tror dere er så lure å spørre om første hunden min, og hvilket sykehus ble jeg født på, hva heter bestekompisen min, og favorittfjelltopp og sånn, og så ligger alt sammen på Facebook og alle plasser. Dere har ikke tenkt på det engang, men sånn er det. Så hold dere unna det. Nå skal jeg stoppe, og så skal vi ta litt sånne tekniske ting etter pausen. Tenkte jeg. Det ble masse ord. Det er noe litt å prate om. Tenke på.